Du fantastisk høyt elsket. Også i dag, vet du. Det er det som så bra, at uansett hva vi føler, uansett hva vi tenker, så Gud den samme. Han den samme uansett hva vi føler, uansett hva vi tenker, uansett hva folk sier, så det Jesus som sannheten. Vet du, dine følelser og mine følelser ikke sannheten. Mine tanker og dine tanker nødvendigvis ikke sannheten, og hva folk sier nødvendigvis ikke sannheten det heller. Det at Jesus sannheten, Guds ord sannheten. Så når Jesus han sier at alt mulig for Gud, det som umulig for mennesker mulig for Gud, så det slik, vet du. Så hvis vi vil bare velge å tro mer på Jesus enn hva vi ser, føler, opplever og erfarer, så kan vi alltid ha en enorm indre ro og glede, for vi kan vite at det Gud sier, det sant, og så kan vi få lov å slappe av i det. Så når han sier at alt vel, alt bra, han har full kontroll, så kan vi få lov å hvile i troen på det. Det kan du også få lov til å gjøre, uansett hva du går igjennom. Uansett hva du føler om morgenen når du står opp, så kan du få lov til å ha denne freden, og denne gleden, og denne tryggheten i bånd i alt det du gjør. Så må Gud velsigne deg i dag. Ha en kjempefin dag. Nyt livet. Husk at vi skal feire livet med Jesus, feste på hans kjærlighet. Det derfor han ga sitt liv for oss, for at du skal ha det beste. Gud velsigne deg.